Hola amigos. Ja, hvis vi kan kalle noe antispektakulært, så må det vel være dagens såkalte okseløp i Guadalupe. Altså, oksene i Guadalupe, de løper ikke engang, de bare står og kikker på folk, og det ser rett og slett pinlig ut. Altså, jeg hadde ikke våkt å være med på noe sånt, det så rett og slett flaut ut, patetisk, idiotisk. Og på toppen av det hele så er det jo litt dyreplaging også. Den første oksen, den hadde ikke lyst til å springe etter folk i det hele tatt. Den sto stort sett og drakk vatten av fontenen. Og etter en liten stund så hoppet han like godt opp i fontenen for å bade. Jeg skjønner ikke mye av det der. Hva i all verden de holder på med det der for? Kjekt er det ikke, og spennende er det i alle fall ikke. Det måtte gjerne vært i Pamplona, for der er det tross alt noen som blir skadet. Her er det ikke noen som blir skadet, det er bare kjedelig å se på. Og på toppen av det hele så punkterte sykkelen på veien tilbake. Ja, ja. Det er i hvert fall varmt og godt her. 35 grader, men det er ikke varmebølge. Ingen hetebølge, det er helt normale temperatur, sånn at temperaturen på natten, den kommer faktisk under 20 grader. Så det forstår vi helt ok. Det er det. Ja, hva vi skal gjøre med den punkterte sykkelen, det vet jeg ikke. Det er ikke så veldig lett å fikse det, for det er sannsynligvis en stor flenge i dekket. Men det må vel være mulig å finne en sykkelbutikk her i Guadalupe, eller kanskje i nabobyen Cañamero. I verste fall kanskje til og med Naval Moral. Det er jo ikke mer enn 2,5-3 mil til Naval Moral, så det er jo mye kortere enn å kjøre.